Helt til slutt så skal vi oppsummere uka som har gått ved å sette sammen de to tingene vi liker aller best, nemlig satire og jazz. Er dere klare? Me too, three, four. Liverpool-fan kalte opp datteren etter supportersang. Fucking cunt! Nå må du komme deg middag! Eksen forlot meg med herpes. Problemet er vel at han kom med herpes. Freder Jonas og Hadia etter Giske-saken. Fortsatt bare lov å klå på de med lave status i partiet. Fant store mengder alkohol i skogen i Halden. Politiet mistenker smugling. Vi mistenker helt vanlig kveld i Østfold. Unge Høyre mener de burde gjort mer. Eventuelt mindre.